I 2010 han for Rosenborg, han fikk med seg da andre omgang og ekstraomgangene. Han ønsker nok at han ikke gjorde akkurat det, kanskje. Ja, han glemmer det å tatt ned av Sabastine. Nigerianeren Sabastine kommer til Stabæk foran denne sesongen her, han. På evne å holde litt grann på ballen. Ta litt press. Islam Darista har veldig fin fot. Får frispark der I kamp med Sabastine. Ja, da lyfta kommer vi sikkert til å se ved. Frekk tunnel der fra Markus Ottesen. Det Sabastine som kriger til seg ballen. Ut til Nusa. Jeg får kontroll. Elsa var der lista. Kristoffer Neskar som ny av året på Follås Arlag. Elsa var jo litt rutiner enn Elsa. Og sy I åtte sesonger bak seg I mål. Ottesen. Utholdenheten av dette follow-laget da. Sabastine med Osen I ryggen. Der blir det enten frispark eller ja. Så follow veldig ubalanse hvis han kommer seg ut av dette her. Lauritz Ruud tett opp I Sabastine. Sabastine rykker seg fint fri. Slår igjennom til Konstantinov. Der skapet største mulighet. Vipper den over og utenfor, vel? Jeg tror Follower så det samme som meg, at Stordheim bare kastet den der flaskelappen. Ja. Han vinner Elstav den. Han får frispark mot seg. Det var nok... Kanskje riktig, ikke store protester. Sender Follow alt fram I angrep. Alt med stoppere. Osen og Elsa stormer fram. Og så ikke den serven bra nok fra da Lista slår rett I samme skytte. Da tipper jeg de skal prøve å få til frispark, tenker jeg. Thank you.